Hjertelig velkommen til dagens lille livesmaking. Jeg håper alle har det bra, og at det god stemning i vinterferieverden. Her faller ting fra hverandre. Og i dag så skal vi virkelig bli kjent med området Veneto, som ligger rundt Verona og Gardasjøen. Det kommer til å bli helt supert. Og vi skal smake oss gjennom fem viner. Håper kanskje noen har tatt seg bry til å kjøpe noen av de også. Det hyggelig. Kommenter gjerne i kommentarfeltet. I dag så sitter jeg, som du ser, mutters putters alene. Og har startet dagen med å bli koronapositiv. Så litt sånn snufsete, men jeg tror det skal gå ganske greit. Men da håper jeg selvfølgelig på masse støtte i folket, så at de kan hjelpe meg å bære meg gjennom denne sendingen. Kristian Takle, der var godgutten, nemlig. Jeg trenger å bli båret på, hva heter det? Himmelseng? Nei, det gjør det ikke. Prekestol, det heter det heller ikke. Jeg husker hva båret på. Ikke sant? Koronaen har slått inn. Nå husker jeg ingenting lenger heller. Uansett, i dag så skal vi snakke om hundre, vi skal snakke om pupper, vi skal snakke om hvitvin, rosévin og tre rødviner, vi skal snakke om vold, vi skal snakke om en som heter Magnus. Rett og slett, det kommer til å bli kjempespennende. Og jeg, selvfølgelig, har fått meg en ny t-skjorte. Den er, jeg vet ikke om den ser så godt, den er faktisk rød, men den ser nesten oransje ut i det fine lyset mitt. Og jeg kommer nok til å blåse litt grann i nesebordene, sånn jevnt og trutt, for å holde det åpent for dette her. Her sitter det litt. Og vi skal snakke om opera. Jeg tror faktisk jeg skal spille en liten operafilm. Og det som kan skje da, er at Facebook er dritnøye på sånne rettigheter og slikt, og det er bare noen sekunder så blir alt lagt ned. Så dere som ser det nå, dere får sett det, men det er ikke sikkert at man kanskje blir fjernet i etterkant. For jeg skal da ha ett minutt med noen operasang. Det er ikke jeg som skal synge, heldigvis. Selv om det hadde ikke vært så dumt, for jeg har faktisk vært sanger i opera når jeg var liten, for da gikk jeg sølvguttene. Så jeg har faktisk sunget med to av de tre tenorene. Ikke Placido Domingo, selvfølgelig. Nei, ikke Pavarotti, men Placido Domingo hos El Carreras. Så ja, litt klapp på skulderen. Nå går det på 80-tallet, så det en stund siden. Men bruk kommentarfeltet, bare si hei eller et eller annet, det er veldig hyggelig. Vi pleier jo da å la det gå en 5-6-7 minutter før vi, eller kanskje 5 minutter før vi setter i gang. Nå har det gått 3 minutter og 15 sekunder, for å være helt presis. Og der er den hilsen fra Kristiansund også. Jeg tror jeg skal legge deg der, for det litt lettere å se. Og det selvfølgelig Bård, som dessverre ikke kan være med på tur til Piemonte. Jeg har vintur til Piemonte fra 20. til 24. Det er plasser igjen. Det er bare å melde seg på. Det finner dere på den linken. Det er plass til flere. Jeg har veldig lyst til å ha med folk på den turen. Det kommer folk fra Bergen, blant annet, og det er jo ikke dårlig bare det. Så kommer det sikkert folk fra andre steder også. Der fikk jeg en hei fra Anne Celine også. Veldig hyggelig. Hun er på hytta. For hun fikk jeg på Snap i sted. Så det er veldig koselig. Men det er godt at folk følger med og er i gang. I dag så skal vi til Veneto, og vi skal smake på vin fra tre forskjellige distrikter. Dette er ett distrikt, og så er de to andre distrikter. Så nå er jeg klar til å sette i gang. Jeg håper at folk der hjemme er klare også. Håper du ikke har mistet smaksatt. Nei, det er det. Jeg testet her i stad, og det går ganske bra. Men jeg har hørt rykter om at man mister smaksansene etter hvert. Etter et par-tre dager, og da blir man borte i 4 uker, og det er kjempekrise. Fordi at jeg har blitt spurt, det er veldig gøy, jeg har blitt spurt om å være vindommer i Sauvignon Blanc-konkurranse i Portugal, 17. til 20. mars. Så jeg skal reise ned til Portugal og smake 200 Sauvignon Blanc på 3 dager. Det kan bli ganske surt, og i og med at det er ganske surt, så regner jeg meg at det går rett. Så, men jeg kjenner det skurrer litt, altså. Men nå starter vi. Håper dere henger på. Vi skal da til Veneto. Jeg har kart, og det ser sånn ut. Det står rett og slett Italian Wine Map Verona. Her ser du da det gule er da Amarone, Valpolicella og Ripasso-området. Og den mørke vinrød, vil jeg si, er Bardolino, men vi skal begynne i Costosa, og der drikker vi ikke så alt for mye vin fra. Men som dere også ser, så ser dere at det grønne er Suave, det er kanskje mange som kjenner til, og så er det siste er Arcole DOC, det er ikke så kjent, og vi drikker ikke så mye av det i Norge.
Men vi er ganske gode på suave. Og der står det også Recciotto de Suave, som er en dessertvin. Det som ikke står her, er vanlig Recciotto, men det er jo greit nok. Men vi skal da begynne, som dere ser, i Costaza. Her er det en hvitvin, som er da Costaza Superiore. Og denne har med skrukork. Og det som jeg syns er så kult med viner sør fra Gardasjøen, for her er vi sør fra Gardasjøen. Jeg tror vi kan se det på det andre. Jeg mener at jeg hadde et annet kart her òg. Skal vi se. Jeg tok ikke med det. Tok jeg ikke med det kartet? Nei, jeg tok ikke med det kartet. Det er ikke så farlig. Men sør fra Gardasjøen så har vi da ganske mye. Der er det ganske flatt. Og her er vi på en måte litt sør for Gardasjøen. Og der har du Lugana og Custosa. Litt usikker på uttalen. Er ikke italiensk. Det får bare stå. Hilsen fra Trøndelag. Vi gleder oss. Beate og Bjørn Erik. Veldig koselig. Som sagt, bruk kommentarfeltet. Jeg liker det. Spesielt når jeg sitter her alene. Men det blir spennende om nesa fungerer. Dette er skrukork. Og dette er, det som er litt morsomt, er at det er 13% alkohol. Og det er ikke så rart. Fordi at nå er vi rett sør for Gardasjøen, og her er det paddeflatt. Det er da først er det Lugana som kommer, og så kommer Costosa etterpå. Og her bruker de ofte druene Trebbiano. Og de er litt sånn blomsterflorale, som jeg liker å si. Og har et sånn litt sånn lett grønnskjær. Costosa-vinen kanskje litt mer enn Lugana. Og i Lugana så bruker de litt mer fat. Men her kjenner man liksom rett og slett litt sommer i glasset. Og det er kjempefint og kjempespennende. Og smaksansene er helt på plass, folkens. Jeg er ikke satt ut der. Men det er, her kommer de hvite blomstene, frukt. Det er deilig sommerlig. Minner kanskje litt om Suave. Jeg har ikke funnet ut noen kosta, så det må jeg skal bare finne ut sånn. For nå er det jo egentlig, det er jo egentlig Trond som pleier å tippe det, men han er jo ikke her i dag. Skal vi se. Elsker å bruke der her. 150-60 kroner, kjempebra. Jeg skal bare se på drueblenden. For det, den synes jeg er litt viktig. Oi, her er det masse! 20% Trebbiano, 40% Garganega. Det er den samme druen som du bruker i Suave. 20% Cortese, det er en hvitvin som du bruker i Piemonte mest. Og så har de 5% Tokaj Frulliano og 15% Incroxio Manzoni. Og dette er helt ukjente lokale druer som man nesten ikke har hørt om. Og veldig sjeldent. Så her er det faktisk en mer suavevennlig vin. Og det er litt morsomt, for når vi så på kartet her i stad, så vi liksom at vi er på det lyse lilla, det nederste lilla. Og der og på det grønne lager de da de hvite vinene. Alt det, i midten er da rødvinsproduksjon. Stort sett bare rødvinsproduksjon. Og det er litt morsomt. Se, nå får jeg barna hjem også, så nå kommer det til å bli kjempemorsomt, for de er i veldig godt humør. Så må vi se da om de greier. De har vært på besøk hos fetteren sin, så her er det virkelig i familielivet her i Asker. De skulle egentlig vært på hytta en uke, men de fikk jo korona de også. Så de er ikke på vinterferie. Egentlig skulle jeg kose meg, invitere noen venner og ha smaking midt i vinterferien. Det gikk jo skikkelig av skogen når første mann fikk korona på lørdag, andre mann fikk korona på mandag, fruen på onsdag og jeg i dag. Så skål! Her kommer kjempelang. Jeg trodde kanskje du hadde en gul og blå t-skjorte i dag, men den røde er vel symbol for hjertefargen og medlevelse med det ukrainske folk. Vi gleder oss over vinen og gremmes over... veldig bra, fatteren. Det er fatteren som snakker. Jeg burde selvfølgelig hatt en gul. Jeg lagde ikke den i gul, jeg lagde den i oransje og blå. Men jeg har faktisk studert ukrainsk historie på universitetet for ikke så altfor mange år siden. Og jeg ble faktisk overrasket over at Ukraina og Russland er nesten som broderfolk. Det er Norge og Sverige. Så det er veldig rart at Putin gjør det, og kommer til å angre på det. Men vi skal la det ligge.
Men det lov å gi en skål til våre ukrainske brødre, og jeg veldig sikker på at de fleste russere er enige med oss. Det jeg helt sikker på. Det litt sånn som at Støre skulle funnet ut at vi skulle angripe Sverige, vi bare, hvorfor skal vi det? De jo hyggelige folk, vi liker jo de. Det nesten det samme. Men uansett, her har vi da på en måte en skapsuave med en litt mix, og veldig gøy at de også drar inn disse nye, ukjente, eller de ikke nye, gamle, ukjente druene inn i denne mixen der. Luktesansen er sånn som passer, altså. Den ikke helt optimal. Men jeg kjenner da, når du har fått lagt vin i munnen, så kjenner jeg en sånn lime-feeling. En litt moden, sånn moden sitron-lime som ligger der på tunga. Dette gjør dette her til en veldig, veldig, veldig bra aperitiff-vin. Altså bare sitte og drikke på verandaen. Eller bare nyte sånn uten noe som helst, sitte i solveggen. Veldig, veldig frisk og god. Skulle du hatt noe mat i dette her, så må du inn i sjømat-fiskverden, men den så frisk, nesten sånn salat. Kanskje det dette som jeg kan ikke veldig mye om salater, men eneste jeg kan jo selvfølgelig Caesar salad, men den tror ikke den helt der heller, for den ganske salt. Ja, det fornøyelig det du skrev ukrainsk hårsveis og folketrakter. Det glimlet. Ja, hyggelig at min far aktiv i kommentarfeltet, det liker jeg. Ja, det må jeg bare fortelle, da. Det litt gøy. Jeg studerte da historie på universitetet fra 2014 til 2017. Fordi at jeg visste ikke helt hva jeg skulle gjøre med livet. Jeg jobbet i et radiostasjon, og hadde jeg ikke så veldig mye mer å gjøre der. Jeg var eventansvarlig, og de hadde ikke noe eventer. Og så fant jeg ut, ok, da tar jeg en bachelor i historie, bare for å ha et eller annet å falle tilbake på. Når my good looks couldn't care me anymore. Og da tok jeg da 40 poeng russisk historie med blant annet 40 poeng ukrainsk historie. Nei, 10 poeng ukrainsk historie, for det som vet hvordan det fungerer på universitetet. Og det var en fantastisk halvår med ukrainsk historie, for da jeg fikk jo da beskjed om at det var 2015 eller 2016, at pensum er fra disse bøkene her til nyhetene uka før eksamen. Så det er jo ganske... Det er ganske close, for du kan få nesten spørsmål fra en uke før eksamen, så det var veldig morsomt. Og da, blant annet, kom jeg over at kosakene, som da levde i Ukraina på 1300-1400-tallet, en av de lederne hadde en sånn veldig rar sveis, som nesten sånn hentesveis, som hang ned, og så hadde de litt rare skjorter, som hadde litt sånn russisk preg her, så var det hvite ellers. Og dette her har blitt veldig trend igjen etter da 1991, da Ukraina ble utskilt fra Sovjetunionen og Sovjetunionens fall. Spesielt i Vest-Ukraina, rundt byen Lviv, så finner du disse med de rare sveisene. Så Google Ukraine male hairdo eller et eller annet sånt, så ser du disse rare sveisene. Og hvis dette roer seg etter hvert, og det håper vi gjør, så har jeg veldig lyst til å ta og reise på ferie til Lviv. For der tror jeg det veldig pent. Sånn, da kom noen for å hente litt mer Paracet. Det flere som syke. Svein Erik med, men uten min i dag. Men da, tilbake nå. Det var en veldig avsporing på ukrainsk historie, men først fikk muligheten til å prate litt om det, så synes jeg det litt morsomt, for det litt gøy. Men her har vi da en suave lookalike, bare fra den andre siden, fra i og for seg det litt ukjente siden. Og det som morsomt med Monte del Fra er at det en passe stor gård. Den første gården ble grunnlagt i 1492, så det ganske greit å huske, for hva skjedde i 1492? Jo, da fant Columbus Amerika, og han var italiener. Kom fra Genoa. Men de som driver nå, de startet, kanskje det står på etiketten her, et eller annet sted, for at de startet på 1950-tallet eller noe sånt. Men det står ikke der. Men de har da, for å lage disse forskjellige vinene, så har de selvfølgelig vinåkere i de forskjellige distriktene. Og her, til å lage vite, så har de da i Constans Custosa, veldig vanskelig å huske, Custosa, og der lager de den hvite vinen. Nå skal vi over til Bardolino, og Bardolino er litt morsomt. Fordi at Bardolino er også skrukork, rosévin. Bardolino er på en måte... Helt likt Valpolicella, bare en kilometer nærmere vannet.
Og når jeg sier vannet, så mener jeg da Gardasjøen. Jeg driver faktisk mulig om jeg skal opp til Gardasjøen i sommer på sommerferie. Så jeg skal bare sjekke her, for at druemiksen her kan være litt sånn funky. Nemlig, de har da 20% Molinara, 70% Corvina og 10% Rondinella. Og dette her er da i for seg akkurat de samme druene som man ser i Valpolicella som vi skal på etterpå. Og når vi skal snakke om etterpå, da skal vi snakke om drap og pupper og litt sånn forskjellig. Det blir kjempemorsomt. Bare gleder jeg. Og vi skal som sagt selge på opera. Så jeg må trykke på den for å... Den har falt ut. Trykke der da. Sånn. Jeg må ha kommentarfeltet. Og blant annet Svein-Erik, som ikke hadde begynt i dag, han skal være med oss til Piemonte. Men dette er litt morsomt, for at vi er da helt på langs vannet i Bardolino, som dere ser litt oppover langs Lake Garda-sjøen. Og der ligger da den første åskammene. Og hvis dere ser Lake Garda-sjøen, den er veldig ganske tjukk nederst, og så går den oppover som en sånn lang tarm, og der kommer fjellene. Så Bardolino er i starten av fjellene. Videre oppover så blir det bare høyere og høyere og høyere fjell, og så kommer det opp til Alpene. Men da, Bardolino er da helt i sjøkanten, og de første åssidene på østsiden av Gardasjøen. Og på østsiden av Gardasjøen så går jo solen går ned i vest, så der har du veldig fine solforhold, og du blir ganske moden frukt. Og det er veldig deilig når du skal lage litt rosévin. Det som er utfordringen her i dette området, er at det har begynt å bli ganske mye varmere her, så det å lage rosévin gjør ofte at de plukker druene litt tidlig. Det vet jeg ikke helt eksakt hva de har gjort her. Men har en deilig, syrlig, frisk og god, litt sånn, altså, det de gjør når de lager rosévin, er at de tar røde druer, altså sånn som de lager rødvin. Når de skal lage en rødvin, så tar de røde druer, og så presser de juicen, og så lar de drueskallet ligge sammen med juicen i rundt 28 dager, 6-28 dager. Og så tapper de juicen, og så kaster de drueskallet, altså filtrerer bort drueskallet, så har du rødvin. Når du skal lage rosévin, så presser du juicen, og så lar du den ligge med skallene i fra 2 til 48 timer. Det er litt an på hvor dyp farge du vil ha, og som dere ser her, så er den ganske lakserosa, så den er ganske lys, så det er kanskje 4-5-6 timer her da, før de tapper ut juicen. Hvis du presser druene, altså rødvinsdruer, presser dem og bare tapper ut juicen en gang, så får du hvitvin. Ikke noe problem å lage hvitvin av rødvinsdruer, det er ikke så vanlig. Men det skjer. Så rosévin er liksom den lette, og da får du, i stedet for å få disse mørke tonene som du ofte får ved rødvin, liksom, da smaker det ofte mørke bær, kirsebær, moreller, altså liksom dype frukter, skogsbær og alt sånne ting. I rosévinen så får man da et lite snev av dette skallet, og i stedet for at de har fått liksom modnet seg skikkelig, så får du markjordbær, bringebær, jordbær, kanskje noe blåbær, rips, sitrus og så videre, disse syrlige fruktene, som gjør at dette her er friskt og deilig. Og rosévin har egentlig, så er rosévin som mai-drikke, altså rundt 17. mai så skal man drikke masse rosévin, men nå har det blitt mer en helårsdrikke, og her er det ganske tydelig for meg i hvert fall. Jeg vet ikke, Bjørn-Erik og hva heter den da? Beate har kanskje vinene, så de kan kanskje si seg enere. Nå har min far skrevet masse. For de fleste var Ukraina et terra incognita for få år siden, men Ukrainas historie går tilbake til før Norge ble samlet av hårfagere, altså på 800-tallet. Og området er omtrent dobbelt så stort som Norge, og det er 43 millioner innbyggere, og det grenser til Russland, Hviterussland, Polen, Slovakia, Ungarn, Romania, Moldova og Svartehavet. For alt vi har av fakta, blir landet mer levende for oss. Kan min far si, og det kan jeg også, og det er det som var veldig morsomt, den første konge, i og med at det blir litt Ukraina på grunn av fatteren i dag, beklager det, men for dere som synes det er litt gøy, den første kongen i Kiev-Rus, som er da
opprinnelsen til, til Russland og det slaviske rikene. Han heter Rurik. Rurik den første, og vi antar at han enten var norsk eller svensk. Han var hvertfall viking på vei sørover, og så slo han seg ned langs Dnieper. Åh, dere lærer så mye i dag. Jeg håper du tar det til dere og dyrker, dyrker det inn. Men vi har da vært innom Suaven, som ikke er en Suave, men en Custosa. De har også en Lugana-vin, som kjempegod. Anbefaler å prøve den. Og så har vi da vært innom rosévin og fortalt litt om hvordan det fungerer, med hvordan de produserer det og så videre. Og nå skal vi på de norske favorittene, Valpolicella, Ripasso og Amarone. Og vi må si kiwi, ja. Ok, greit. Dette litt morsomt. Jeg tenkte jeg skulle begynne med en bilde av en kar som heter Magnus Aurelius Cassiodorus Senator. Og han var ikke senator i Romerriket. Han het senator til etternavn. Jeg har selvfølgelig funnet et bilde av Magnus Aurelius. Og det, hvorfor han heter Magnus, det har jeg ikke funnet ut av. Men Magnus Aurelius, her ser du bildet av han. Jeg har faktisk to bilder. Fotogen type. Han var da forfatter i slutten på det romerske riket. Og han var da i Veneto. Og skrev blant annet. Blant annet så kom da en av de er litt usikre på om det var Attila eller en av de øverste lederne hans. Det har det vært litt sånn. Noen kilder sier Attila, noen sier Ostusius, men de kom da til Verona. Og ville overta Verona, og de hunnere, de kom da holdt til da litt nord for Alpene, og så har de da kommet ned til Verona, og vil da ha hørt om disse fantastiske gode vinene som de har da i Verona. Så de kommer inn og brutale og stormer inn der og overtar alt. Og så sier de, ja, vi skal ha vin. Hvis ikke vi får vin, så dreper vi dere alle. Fair enough, eller det ikke fair enough, men det skjer jo da at de kan si det. Litt sånn brutal, altså selv i dag har vi brutale folk. Og så bakerst i rommet så det en kar som rekker opp hånda som bare, det mars, og vi har jo drukket opp all vinen, den høster vi opp på høsten, så den jo drukket opp. Ja, nei, men da stryker det med hele gjengen da det ferdig snakket, over og ut, alle skal dø. Så bare sånn for å være klar over det, er det sånn at hvis vi kommer vin, så overlever vi da. Ja, jo, du skal få overleve hvis du gjør det. Ja, hvis jeg får noen hester og en mogn og så videre, og gir meg en dag, så skal jeg få tak i vin. Fordi at nå vi da i Valpolicella, og her kommer kart nummer to. Gleder dere. Og vi skal bare forholde oss i Valpolicella Classica. Der ser dere Verona, som ligger da langs elven som renner nedover. Verona by. Og Valpolicella ser dere da Fumane, Marano, Negrar, og så videre. Oppi der, dette Valpolicella Classico, altså den klassiske Valpolicella. De andre har kommet til i etterkant, blant annet Orientale og Valpantena. Men i den klassiske Valpolicella, som dere ser da på kartet her, så betyr Valpolicella betyr Kjellerdalen. Kjellerdalen. Så oppe i denne dalen så var det noen luringer som hadde funnet ut at ok, hvis vi høster vinen og selger med en gang, så får vi ja, for å bruke norske penger da 1 krone for flaska. Men hvis vi holder den igjen og bare lar det ligge litt i disse kjellerne våre oppe i dalen her, så kan vi komme og begynne å selge på vårparten og så videre når folk ikke har noe mer vin. Og da kan vi kanskje få 10 kroner for flaska. Eller de hadde jo ikke flaske på den tiden da, men krukka, eller hva de fant ut at de skulle lagre dette. Så det gjorde de da. Så han, kameraten som hadde fått Attila på, eller Ocean på besøk, han tok da, dro opp i disse kjellerdalene og fikk tak i litt vin, og kom tilbake og ga hunderne rikelig med vin, og de ble kjempeglade. Og hva gjorde de da? Jo, de overtok hele området. Og faktisk så ble en av etterkommerne til Attila leder for Romerriket i
50 år etterpå. Så de tok seg ganske til rette, kan man si. Og det vi skal gjennom nå litt moro, for her det Valpolicella, vi har Ripasso, og vi har Amarone. Og det tre måter å lage vin på, som helt forskjellige, og som helt unikt. Så vet man det. Kan du fortelle folk hva sengtøy og hvilken vin du vil anbefale Ole og meg til dagens, av dagens utvalgte? Sengtøy alt fra putevar, laken og så videre og så videre. Jeg mener altså at dyne og pute går under sengetøy, og ikke bare skal pakkes inn det, men det kan jo dere diskutere i kommentarfeltet. Magnus betyr, latin betyr stor. Carolas Magnus betyr Karl den store. Antar at det min far. Deilig hvit rosé, blir god på terrassen om litt. Sier da, jeg må finne ut, det derfor jeg har Beate. Bra. Jeg begynner å åpne den røde, for nå skal vi snakke masse. Eller jeg skal prate masse, og dere skal jo da lytte. Jeg fortalte jo i stad hvordan man lager rødvin. Det ikke så veldig vanskelig. Man tar druer. I dette området så bruker vi da tre og faktisk fire forskjellige druer. Men Molinara, Corvina og Rondinella. Og av og til noen andre druer, men det stort sett de tre som de bruker. Og for å lage da Valpolicella, Classico, som sagt, det den klassiske delen, og så har den blitt utvidet etter hvert. Så må de da bruke disse tre druene, og de tar da og høster dem, og så presser de saften av druene, og lag drueskall og gjerne stilk og liksom forskjellig ligge oppi. Og så gjærer det en runde, og så får du da rødvin. Tada! Og dette her det jeg kaller en pizzavin. For den utlignet litt, 2020. Det halvannet år siden, eller to år siden. Og typisk, klassisk Valpolicella. Her det to ting som kommer frem. Det kryddertoner, litt pepper og slikt. Og så det kirsebær, morella, altså den mørke frukten. Og Valpolicella skal være frisk. Den skal være fruktig, og den skal være rett og slett lett drikkelig. Vi jobber besøkes Masi ved Gardasjøen. Flott område. Masi på en måte mastodonten innenfor dette området. Det den aller, aller største produsenten. Og Bård, jeg skal ta med deg til Vento, så skal vi finne noen skikkelig sånne små, rare produsenter også. Og så skal vi sitte utenfor der, i sola, og drikke Valpolicella, og le og tøys og tulle en gang i fremtiden. Så det bare å glede seg. Men har disse krydder og peppertonene, som friske. Jeg glemte å si til Stefan at Ole og deg, dere litt sånn rosévin-typer. Bare så det. Og Ole bor rett oppe i gata her, så han kommer inn og henter flaska etterpå, så kan dere hygge dere. Men frisk frukt greia. For at dette her skal passe litt til sånn antipasti og sånn, så jeg har tatt med, jeg rakk akkurat å kutte opp litt lette pølser. Den litt spicy faktisk. Og da friske frukten, syrligheten og dette fettet og saltet innertid. Beate besøkte Mosella. Jeg bodde hos Mosella for 3 år siden. Fantastisk hyggelig dame. Det er en helt andre veien enn det Bård med Masi. Her vi en bitteliten småskala produsent. Den hadde en veldig kul pickup som var full, altså den var så støvete og skitten, og den dytta meg inn i den, og så kjørte vi rundt og bare, du må ut og se på jordsmonnet mitt. Jeg var veldig opptatt av jordsmonn. Veldig morsom dame. God kveld fra Sarsborg, sies det. Bra, bra, bra. Så Mosella, veldig hyggelig. Jeg har en hyggelig hund. En liten en golden retriever var det vel som tuslet rundt der. Men nå, det var kanskje litt spicy den pølsen her. Skal jeg kjenne igjen.
Nå føler jeg at vi trenger litt musikk. Og, skal vi se. Fordi, først skal jeg bare vise et bilde. Vi er da, dette er jo da romantikkens høyborg, ikke sant? Vi er i Verona. Verona, hva det kjent for? Romeo og Julie. Blant annet så er, vi vet jo at Shakespeare var der. Og her er et bilde av Romeo, nei, Julies balkong, og jeg lovte dere at vi skulle snakke litt om pupper. Og utenfor, det bildet her er litt sånn klippet sammen, da, for at den statuen står ikke akkurat sånn som den ser ut her. Men der da, der stod Julie, som er på en måte i en sånn liten bakgård i en av smågatene i Verona, og så har du den statuen, den står i for seg motsatt vei. Så det er bare klippet av limt her. Men jeg skulle snakke litt om pupper, og visst nok så er det... godt hell hvis du tar Romeo på puppen. Så hvis dere ser på denne skulpturen her, så er den veldig blank akkurat på puppen. Det er litt sånn som føttene og hånda til Sinnataggen i Frognerparken har skjedd da med puppen til Romeo. Nei, til Julie. Dette er ikke puppen til Romeo. Og hver eneste sommer så har de da operafestival fra juli til august. Dette foregår da i det gamle amfiteatret i Verona, som er like stort, nesten like stort, jeg tror det er 15 meter kortere enn amfiteatret i Roma, dette er i Verona. Og hver sommer i 2 måneder så har de operafestival. Og det er fantastisk hyggelig, derfor har jeg funnet en liten reklamefilm for det, som vi skal nå se. Så nå håper jeg dere kan bare nyte litt, ikke stikke av, bare nyte litt på dette her, for dette her, jeg har lyst til å ta med dere på dette her, for dette kommer til å bli helt fantastisk. Italia, culla dell'arte. Verona, città di persone appassionate e creative. Terra di musica, teatro, umanità. Uno scrigno prezioso di artisti, opere e bellezza che apre il suo sipario a un applauso dirompente. L'arena, monumento millenario, che d'estate si accende di emozioni. Una storia d'amore nata dal cuore, scolpita da mani sapienti e accudita dall'abbraccio del pubblico. Le antiche pietre accarezzate dalle luci del palcoscenico. Un'esperienza unica in uno spazio senza tempo. L'arte non si ferma mai. Verona ti aspetta. Book your seats for 2021, den er da litt treg der, men uansett, vi var der og så Nabucco, som er kjent for slavekoret. Og det som litt gøy er at, fordi det er så varmt på dagtid, så de kan ikke sette i gang operaen før solen har gått ned. Og så satt vi da oppi på de stenhellene helt bakerst, og så fikk vi beskjed om det kom at du må kjøpe pute. Nei, vi trenger ikke å kjøpe pute. Jo, dere må kjøpe pute, det lønner seg. Og så gikk vi opp og så satt oss, altså stenhelene var glovarme, så vi bare, ok, jeg stikker ut og kjøper pute. Så vi kjøpte puter, og så satt vi på det, og det gikk rundt og serverte vin og koste oss. Så var vi da, satt vi da i 3,5 timer, nesten 4 timer, fra klokka 9 til klokka, jeg tror det var nesten 1:30 om natta, var vi da og så på denne fantastiske operaen i fantastiske omstendigheter. Og det som er så gøy, er at dette er en festival sånn som gjør at hvis du blir i opera, nei, i Verona i 3-4 dager, eller i området rundt, så kan du gå på ny opera hver dag. For det er ikke sånn at de spiller samme opera 3 dager, og så ny opera 3 dager. De har ny opera hver dag, og så er det kanskje samme neste uke da. Så du kan gå på 3-4 stykker. Så det anbefaler jeg veldig, veldig å dra på, og jeg kan gjerne arrangere tur hvis dere skal det. Nå har vi snakket om opera, vi har snakket om pupper, vi har snakket om vold og Attila the Hun. Og nå skal vi snakke om det som vi nordmenn er veldig, veldig glad i. Og det er da Amarone og Ripasso og i for seg Valpolicella. Dette er det området vi drikker mest vin fra Italia. Nå kanskje Piemonte har tatt igjen litt på slutten. Men vi er det landet i verden sammen med Sverige som drikker mest Amarone per innbygger. Vi elsker Amarone. Jeg snakket faktisk med min gode svenske venn Daniel 5 minutter før vi gikk på, og han hadde en Amarone som han skulle drikke. Og vinanmeldere, de er sky av Amarone som pesten, for de mener at det er alt for søtt. Men det som skjedde, jeg skal fortelle historien om Amarone, for
Det at når man har denne vinen her, så jeg må bare ta en liten slurk av nå. Mens smaksløkene mine funker, så må jeg prøve å drikke det jeg kan. Er ikke det sånn det heter, hvis du skal forsvinne. Og for... Det som skjedde på 30-tallet en gang, var det at de skulle lage ricciotto. Og ricciotto en dessertvin. Veldig søt. Og de skulle lage ricciotto. Og når de lager ricciotto, så stopper de da søtning, eller modningsprosessen etter en stund. Og så blir det en søtvin. Men så var det noe som hadde glemt igjen en tønne. Og da ble det Amarone. Og det de gjør da, at de tar druer og tørker dem cirka i 100 dager. Her kan man se litt av tørkningsprosessen. Jeg ser at de begynner å tørke druene. Og det som skjer da, at da forsvinner jo veldig mye væske. Og hva som blir igjen inne i drua? Jo, det druesukker. Druesukker blir igjen inne i drua, og det druesukkeret, det jo det skaper to ting. Det skaper blant annet alkohol, og det skaper sødme. Så ofte når man drikker Amaroner, så får man litt sånn tørket frukt i munnen og kjenner liksom at her har det tørket litt og her det friskt og syrlig, det alkohol her også men her det frisk, syrlig, frisk frukt på Amaronen får du litt tørket frukt så de har da tørket druene i 100 dager, følg med nå i 100 dager tørket druene og så presser de dem akkurat sånn som man lager vin og så lar det gjære sammen med drueskallene i en runde, som det heter da, som regel 6, 7, 8, 20 dager, tapper ut og legger det på et fat. Og som sagt, de skulle lage ricciotto, da stopper de da modningsprosessen etter en stund, og så får de dessertvin som veldig, veldig søtt. Men her glemte de seg, så modningsprosessen gikk helt ut, og da blir det en mer sånn bitter søthet. Og så tenkte de, hva skal vi gjøre med dette her? Hvordan funker dette her? Jo, vi kan smake på det. Så smakte du på det, og så måtte du, jo, dette her var jo faktisk ganske godt. Og så prøvde de å selge det som Amarone. Og Amore, og Amarone betyr, eller Amore betyr egentlig bittert. Så det egentlig en bittervin, heter egentlig den. Men hva skjedde da når de skulle lage Ripasso? For nå jo da Masi blitt nevnt av vår gode venn Bård i Kristiansund. Han har jo allerede vært ute og plappret om Masi. Og i 1980 så lagde de da først Amarone, og så, eller det var 1981, det ikke så farlig. Så lagde de Amarone, og så tittet de ned i denne tønna. Der lå jo alle drueskallrestene etter at de hadde filtrert den. Og med sånne drueskallrester så lager de stort sett en ting, de lager grappa. Altså de sender det til en grappaprodusent som lager da sprit av restene på drueskall. Og noen synes at grappa dritgodt. De fleste bør synes at det ikke så godt. Men du har grappa-entusiaster så for all del. Så tittet de ned i denne tønna, det gjorde de på Osmasi i 1980. Og så tenkte de, hva skal vi gjøre med dette her da? Kan vi gjøre noe annet? Kan vi lage noe nytt? Kan vi lage en ny greie, for at vi har jo da den friske friske syrlige vinen her, og så har vi den søte tunge vinen her. Og så tenkte de, hva om vi tar alle disse skallrestene fra Amarone-produksjonen, og så heller vi opp i Valpolicella-vin, altså den friske vinen, og så lar vi det gjære en runde til. Da antar de at de får litt grann av den Amarone tørket frukt-feelingen og litt grann av den friske, syrlige kirsebærfrukten i Valpolicella. Altså en sånn blandingsvin. Så det prøvde de, og så kalte de det Ripasso, altså repassimento, som betyr regjæring, altså angangsgjæring. Så for å lage Ripasso, som nå den mest populære drikken vi har i Norge, så må du produsere både Valpolicella og Amarone. Ellers så går det ikke. Og så må du da ta restene av Amarone, helle på ferskvin og få den til å regjære. Og her det liksom, hvis du bare lager Valpolicella og ikke noe Amarone, så får du det ikke til. Hvis du bare
lager Amorano og ikke noe malt pulsjene, så får du heller ikke til. Så her er det ganske mye sånn prosentregning om hvor mye du må lage av hver vin for at du helt tatt skal lage Ripasso. For dette her er jo blitt en salgssuksess. Vi elsker Ripasso. Jeg har jobbet med folk som bare drikker Ripasso. Jeg bare, men i alle dager kan jeg like noe annet enn Ripasso. Nei, vi drikker Ripasso. Det skal jeg ha. De elsker det. Og her... Liten utlengning der. Ja, litt ekstra der. Som sagt, kan det være at jeg mister smakeligheten. Her har vi da blandingsen. Regjæringsvinen. Dette her er jo den vinen som jeg og ganske mange andre mener er perfekt til norsk julemat. Ribbe, pinnekjøtt og så videre. For den har både den friske syrligheten og den modne, tørre frukten fra Amarone. Jeg må bare si, den der Valpolicellaen synes jeg var utmerket, bare så det var sagt det. Er Appassimento laget på Ripasso. Appassimento er laget på samme... Altså, Appassimento betyr også regjæring. Men de får ikke lov... Antageligvis er det laget i et område som ikke er innenfor Valpolicella Classico. Eller Valpolicella. For du får ikke lov å kalle det Ripasso hvis du ikke er innenfor kartet vårt. Og vi ser på kartet. Dette er... Du får ikke lov å kalle noe Amarone... Ripasso, eller Valpolicella, hvis du ikke er innenfor det kartet vi ser her. Da er det forbudt. Men, vi er i Italia. Og hva gjør de i Italia? Hva har de funnet opp? Jo, mafiaer og litt sånn forskjellig. Det er jo noen luringer. Så da har du Ripassi og Ripassu, og, eller Appassimento. For da forteller de bare at det er tørket. Men Appassimento kan være... to ting, da trenger du nødvendigvis ikke Amarone. Det kan være at de tørker druene kanskje 30 dager. Altså lett tørket er Appassimento. Så de kan faktisk lagre vinen på en litt annen måte. Men her kjenner man tydelig Bjørn og Bjørg, eller Bjørn Erik Bjørg. Man kjenner litt av denne tørka frukten. Og den får en sånn, i munnen får den en sånn sjokolade, mokka, veldig sjokolade. Nesten litt som melkesjokoladepreg. Og det liker vi nordmenn. Får denne modne frukten. Og litt av denne syrlige. Denne syrligheten er ikke så veldig, veldig tydelig her. Her er ganske moden igjen. Og jeg har vært på gutta på haugen. Og kjøpt meg trøffelpølse. Det er det bare jeg i familien som spiser. Og salte, fette, sødmen. Og jeg vet ikke hvor mange som har vin der ute, men jeg drikker jo ikke kaffe. Og ofte så får jeg kaffesmak av Ripasso-viner. Bjørn Erik og Beate er helt enige i beskrivelsen. Deilig Ripasso. Så hyggelig. Kjenner den nesten sjokolade. Og jeg mener at det er... Jeg tok med faktisk en melksjokolade her, for at den skal komme ned til den siste vinen. Walters mandler til og med. Jeg skjønner ikke hva Walters mandler er for noe, men vi tar det tar noe en gang med. Og tusen takk for en god beskrivelse. Så dette her, for å lage Ripasso, så må du da både ha Amarone og Valpolicella. Det henger sammen. Og da med disse druene. Rondinella, Molinara, Corvina. Som ofte er de hoveddruene.
så vi kommet til Norges desidert store favoritt, og jeg må innrømme at jeg er ikke den største Amarone-entusiasten. Jeg husker at vi var på kjærlighetstur, jeg og min kjære, til Venezia, og da var jeg veldig sånn Amarone-entusiast. Men så hver gang vi kom rundt og så på kartene, så kostet plutselig Amarone kostet sånn 80 og 90 euro. Og det fikk jeg absolutt ikke lov å bruke så mye penger på Amarone. Men denne prisen er jo på en måte blitt at i Norge så er det veldig mange som ser på Amarone som et litt sånn luksusvin. En fin vin, ja, den koster masse penger. Det må være en fin vin. Men grunnen til at den koster så mye penger er jo det at den er laget av rosiner. Så det er veldig mye mindre væske, så du trenger fryktelig mye frukt for å lage vin. Så det er et kostnadsstipend der, at rett og slett du trenger såpass mye frukt for å produsere dette her. For det er jo tørka ut, det er dampa bort. Og det er det som gjør Amarone dyrt. Og det er jo på en måte forståelig nok. Men vi nordmenn, og hver gang jeg kjører i morgen, så skulle jeg egentlig kjørt Veneto-kurs på Sagene. Klokken 4. Men i og med at jeg fikk korona påvist i dag, så får jeg ikke lov å gjøre det, så da sender jeg Tom Amrat til Løvas i stedet for dit. Hvis dere lurer på hvem han er, så kan dere høre på Kjell Svinkjeller-podcastene mine, så er det han. Jeg lager podcaster sammen med en gang i uka, minst. Da må du smake Amarone fra Musella. Da blir du entusiast igjen. Ja, hva heter hun da? Claudia, er det det til? Musella lager fantastisk Amarone. Men det som jeg ofte nå skal jeg være litt ærlig med deg, Bjørg, i og med at det er Beate, i og med at vi kan godt være det, så er det det som jeg ofte er litt kritisk for når det gjelder Amarone, er at for eksempel veldig mange som bruker den til biff og sånn, og det skjønner ikke jeg, fordi at her har de da tørka druene i 100 dager, de har fått en fyldig sånn tørka og veldig kraftig, den vil kjøre over alt mat. Kanskje den funker til noen veldig, veldig modne oster, eller også da nesten som dessert. Fordi at den er så kraftig og er så spesiell, og det, jeg mener at uansett hvilken mat du setter til den, så vil den drepe det meste bortsett fra hvis du har noe som er spist, eller som jeg har tatt med i dag, sjokolade. Og dette her har jeg bare snakket om ganske mange ganger, jeg har aldri gjort det før. Nå skal jeg rett og slett prøve den med litt sjokolade, men først skal vi smake på vinen da, men jeg skal bare åpne sjokoladen først. Den Walter Schmendler. Jeg spiser ikke så mye sjokolade, men det ser kanskje sånn ut, for jeg er jo litt bukstor. Men det finnes veldig, veldig mye høykvalitetsamarone. Men det er liksom brukstingen jeg begynner for. At i Norge så er, du møter veldig, og jeg skjønner hvorfor nordmenn elsker dette her, fordi at det lukter litt, det lukter litt tørka, kraftig, mørk sjokolade, kanskje litt sviskerdadler, og alle disse mørke fruktene, og det lukter kanskje litt jul. Det er litt sånn julefeeling over hele greia, og den er kraftig. Kraftig i stilen. Og her er det faktisk bare 15%, men Amarone kan fort komme opp i 16, 17 og 18%. Og hvis den går over 18 og inn i 19, så er den nesten over til hetvin. Men den har denne kraftige, mørke, deilige, tunge frukten. Og søtligheten, altså det er ikke noe ikke like her da, mens veldig mange vineksperter, sånn som Merete Bø, Ingvild Tenfjord, Geir Salvesen og så videre og så videre, de leter, de har sånn syrefriks, altså mer vin du drikker, ofte går det til syra. Her finnes det ikke et snev av syre, her er det bare moden, rund, kraftig, tjukk, fyldig, fet, søt,
tørka frukt. Det var mange på jeg. Og det som litt morsomt at dette her, som jeg sa i stad, kom jo på 1930-40-tallet en gang. Litt usikker på det, for det kom litt sånn snikende på. Men Valpolicella, altså kjellerdalen vår, på under romertiden, og da snakker vi om før Attila de Hun, da snakker vi jo liksom på Cæsars tid, han døde 44 år før Kristus, for dere som usikre på det, så var Valpolicella, eller Verona, kjent for sine søte viner. Fordi at, husk i gamle dager, og da spesielt på romertiden, og i og for seg helt frem til, jeg tror nesten kan si til 1900-tallet, så var det med sukker, det hadde jo ikke det. Det fikk jo da, etter at folk dro verden rundt og fant sukkerroer og sånn i Karibien eller på Hawaii, eller gud, jeg vet hvor de fant det. Så det med søtsaka, det kom ofte gjennom vinen. Og det med å tørke frukt, de fant ut at okay, hvis du tørker frukten litt, så blir ting søtere. Så dette her var en veldig god måte å få tak i det søte på. Og så det høyere alkohol også. Og dette her, nordmenn elsker dette her. Tenk det, søtt med høyere alkohol. Altså, hva det å... Altså, det jo helt umulig å ikke digge det. Altså, det er jo... Altså, det er oppskrift til alle nordmenn. Vi kan bli full, fortere, gladere, og det digg. Altså, det ligger jo i kortet. Men man kjenner at den er ganske kraftig. Nå skal jeg da først prøve med pølsa mi. Jeg elsker gutta på haven, for de som bor i Oslo. Så ligger den på Sanktenshaven. Og med denne sødmen så krasjer det litt. For da blir det litt sånn, det blir litt sånn alkohol. Og det vil du ikke ha. For du liker jo ikke smaken av alkohol. Og det skjer ofte hvis det mye fett. Skal du prøve med sjokolade? Det har aldri gjort før, forresten. Men egentlig det en fin måte å gjøre det på. Vil jeg stille kommentarfelt nå, kan man bare... Ja, det ikke noe mugost, for det har jeg veldig sjelden. Det bare jeg som... Mye bedre med sjokolade. I Verona fikk vi Amarone med og uten mat. Amarone er ikke bare Amarone. Det er helt riktig, Bård. Det er faktisk noen som er tørre Amaroner. Noen som er veldig alkoholholdiserte Amaroner. Det er noen som er... Altså, det er veldig... Altså, det er ikke bare Amarone. Det er helt riktig. Og, men det jeg prøver å på en måte er budskapet mitt, da, hvis jeg har et tydelig budskap, er det at... Amarone er nok bedre som en hygge. Altså, jeg vil drikke heller Amarone foran peisen enn nødvendigvis å drikke det til mat. Og jeg ser ikke helt hvordan det kan drikkes til biff. Men det er ikke sikkert mange som gjør det, men jeg føler liksom at i Norge så er det den Amarone-dyrkelsen da, som ofte er her, og det er veldig morsomt for det. Ole som kommenterte her, eller var Stefan som kommenterte da, moren til Ole, hun heter Gerd, hun er nabo borte i gata her, hun elsker Amarone, ja, med Amarone, og hvis det er Amarone, da er det bra. Og det er den greia der på en måte som jeg vil, at det er fryktelig mye dårlig, søt, klissete Amarone, men så er det som som nevnes her, Beate, som sier at for eksempel Musella sin, som er på en måte en kvalitetsamarone. Men jeg vil kanskje si at Masi, som ble nevnt her i stad, som er en ganske stor produsent, de blir litt... Altså, de amaronene som finnes i basis på pole, for å bruke det uttrykket, de er mer klissete enn for eksempel denne her
Jeg veldig glad i Accordini sine Amaroner. Spesielt den de lager bare en gang iblant. For det synes jeg håndverk. Men Amarone kan bli litt sånn overtørka. Er det som poenget? Jeg vet ikke om det. Men nå skriver Beate Kosevin med set, og det liker jeg. Men! Fordi at folk liker det, så er det ikke dermed sagt at det er dårlig. Og det må jo være en greie. Altså, fordi... Nå holdt jeg på å ta en fotballgreie med Rosenborg, for Rosenborg er ræva uansett. Spesielt de som kommer fra Østlandet, synes jo det. Selv om jeg heit jo på Rosenborg, når de var på toppen med Nils Arne Eggen og så videre. Men det som er gøy da, med VM2, jeg må ta med denne her. Det som er gøy med Vento er jo hvitt område, egentlig et rødvinsområde, og klassikområde, som er kult. Og her er da de forskjellige klassene. Ricciotto er da dessertvinen, som egentlig var det de skulle lage når de skulle lage Amarone. Så har du Amarone, så har du Valpolicella Ripasso, så har du Valpolicella Superiore og Classico, som i og for seg er to helt, i min verden, ganske likestilte viner, må jeg si. Men vi har da et distrikt som vi er så glad i, som nasjon. Men vi vet kanskje veldig litt om det. Og da synes jeg det er viktig å ha disse smakingene. Hver eneste gang jeg kjører vinkurs for... Og det gjør jeg jo da for bedrifter, eller vennekretser, eller gudene vet hvor det er. Når jeg har da Veneto-kurset mitt, ofte da bare med de tre siste, men denne gangen også med to ekstra, så spør jeg alltid på slutten, hvilken synes du var best? Og da har jeg håndsopprekning. Og hvis for eksempel jeg hadde stokke, de som lager stokkestoler, disse barnestolene, da rakk jo alle opp hånda når Amaranen kom. Så det er en norsk greie. Jeg skjønner det. Men jeg ønsker da at folk skal heller prøve seg på de litt sånn flottere, mer hardt arbeidende Amaronene. Synes jeg. Nå skal vi hoppe litt tilbake, for nå er vi jo da... Nå skjønte jeg ikke hva du mente med «Hei!» Beate, har du reagert på et eller annet? Husk at dere er to minutter bak når jeg har sagt en ting, så kommer dere ser jo to minutter etter, så jeg må bla litt stykke tilbake i kartoteket for å få med hva. Sånn er det med internett, det tar litt tid. Jeg liker å rangere på slutten. Men jeg må si det at Valpolicella, den synes jeg var en veldig, veldig frisk en. Og nå fikk jeg, i og med at jeg har drukket, hvis du drikker den andre veien, så begynner man med Rona, og så drikker du Ripasso og sånn videre, så vil de to andre forsvinne litt. Men veldig kaffetoner på... Ripasso nå. Jeg tror, hvis jeg skal få lov å rangere de røde, da. Fordi at de hvite og rosé, den synes jeg er frisk, deilig. Bra viner, men de har på en måte det er veldig vanskelig å skille hvitt og rosé og rødvin. Så tror jeg den jeg synes gjorde meg gladest, for dette her er jo følelser, er Valpolicella, så kommer Amaronen, og så kommer Ripasso. Så kanskje Ripasso har litt for mye mokka og kaffetoner. Skulle gjerne hatt litt mer friskhet. Men det er ikke mye det er snakk om. Det er litt der. Hva sier... Åja,
RBK. Mm. Ja, men som Vålerenga-supporter så da er det vanskelig å heie på RBK. Men som sagt, vi synes det var veldig gøy når de var veldig gode og spilte mot på San Siro og så videre. Og nå er det veldig gøy med Bodø-Glimt. Så Bodø-Glimt er en klubb som jeg liksom har brytt meg. Altså det er bare sånn, Bodø-Glimt, skal jeg bry meg om det? Men jeg må si det at det er kjempegøy, det de har fått til der oppe. Og synes det er gøy at det er en klubb som ikke er Vålerenga, Brann, Rosenborg, Lillestrøm og så videre, som gjør det bra. Du gjør det Kristiansund for min del. Men ikke Molde. Kjempegøy. Mm. Ja, veldig god prosjekt. Mm. Men vi har valgt Polskilla, en av de bedre på lenge. Men Beate, hva, hvordan rangerer dere? Fortell om opplevelsen, er vel det jeg spør om nå. Fortell om opplevelsen er positivitet, negativitet for den saks skyld, og da rangering av de tre siste, om dere har litt sånn som meg, 1, 2, 3, eller da blir det da 1, 3, 2 for å gå riktig vektfølge. Eller om dere har en annen greie. Men jeg helt enig med Bård. Fantastisk Bård. Vi har flytt fly som Bård fra... Og jeg skal til Ålesund igjen i sommer, selv om det... Åh, den her... Det som er problemet etter sjokolade, pølse og amorane er at... Biten din her blir litt sånn søtlig. På nesa. Mange litt frisk. Nei, det ser du! Kristiansund slo Rosenborg 3-2 i dag. Deilig vinner, rangerer slik Ripasso, Amorone og Valp. Oi! Motsatt av meg. Det er helt topp. Helt topp. Og min reise da, er det at jeg har bare lyst til å inspirere dere til å bli nysgjerrig på nye viner, nye produsenter. Det er så mange som går rundt og kjøper den samme vinen hver eneste fredag. Eller lørdag, eller når du kjøper vinen. Og så, ja, dette er jo vår vin. Det er denne vi drikker. Vi har hatt noen husviner her også. De bytter seg litt ut. Fruen er mer standhaftig enn meg. Det er liksom, hvis jeg kjøper inn en kasse av 6-7 forskjellige viner, så blir hun kjempehøla. For det er hun veldig glad i. Men nå får hun også smake veldig mye viner gjennom meg. Så det forandrer seg litt. Sånn skal det være. Og hun har nok gått litt bort fra Amorone. Hun synes kanskje det er for tungt. Og kanskje litt for søtt. For hun vil at vin skal være friskt. Så, og det er en utvikling og en reise. Og jeg synes jo det er så morsomt. For at man oppdager så mye kule ting. Og oppdager så mye kule viner. Så det er helt supert. Hei Kjell, har ingen, men ser masse godt her. Sven, min gode venn. Fra Austevoll. Her er det mye bra. Monte del Fra. Egentlig så burde vi faktisk hatt med Lugana-vin nå. For den hadde blåst dere litt av banen. Jeg mener at de har en Lugana-vin. Og hvis dere, og dette er et tips fra meg til dere, prøv å bestille inn noe Lugana-vin. Det er et veldig krympende marked. De lager mindre og mindre. Området blir mindre og mindre. Men alltid når jeg har servert Lugana-vin til venner og kjente, så har de sagt, jøss, dette her var godt. Så da betyr jo det at Lugana-vin er digg. Montel Lefra har, det er hvitvin da, for dere som lurer på det. Montel Lefra har en bra greie på det. Senato, også bra Lugana. Jeg har faktisk lyst til å få frem Lugana som et distrikt oppi alt dette her. For det er et veldig morsom greie. Nå begynner vi å nærme oss slutten. Hvis jeg har noen spørsmål, så fly og går i nå. Tusen takk for smakfull og lærerik fredagskveld. Så kom med en fyr på, som sagt, jeg og et par minutter før dere.
I tid, når man retter litt på sleiken og ser, ser jeg at jeg begynte å henge litt med geipen. Jeg har vært hos en ny frisør her om dagen. Han klippet, jeg synes han klippet meg helt feil. Jeg var helt sjokkert når jeg gikk ut. Det var ikke det jeg tør jo ikke si fra. Som sagt, jeg tror... Den svarte pepperen i denne valpolicellaen er den som leder meg mest. Tydelig, tydelig. Det er nesten sånn at du har lagd en, det passer så bra til pizza, nesten som du har lagd et pizzastykke, og så bare får du en av din. Slipper du pepper. Deilig frukt. Deilig frukt. Så, med det. Men som sagt, det tar jo... Takk for svin smaking, fin smaking, Bård. Det jeg var jo kjempebekymret. Jeg var sånn, ok, du har fått korona, skal vi utsette? Og så tenkte jeg, det kan vi ikke. Folk sitter jo og venter. Folket vil ha vin. Folket vil snakke om dette her, og det vinterferie. Så jeg bare kastet i meg en Ibux og Paracet, og så har det egentlig gått veldig fint. Smaksløkene sitter egentlig ganske bra. Og det såpass mye morsom vin å leke med også. Så Montelfra har helt klart sparket fra seg, og vist at de har, og det som så fint at de har har bredden da, med både Custasa, veldig vanskelig å si, Bardolino og da Classico vinene, og så det morsomt å tenke på at du kan ikke lage ripasso uten Amarone og Valpolicella. Det synes jeg er fint. Da tror jeg ikke det kommer noen flere spørsmål inn her. Så da skal jeg da velge å gå bedre, ikke? Ja. Jeg tror ikke det kommer til å bli så vanskelig. Jeg tror jeg kommer til å over dette her ganske bra. Men Beate og alle andre, hvis dere har mulighet til å være med på Tour de Piemonte fra 20. til 24. mai, så gå inn på det inne i gruppa her, så står det event, eller det står vinreiser, meld dere på. Det har vært veldig gøy å ha med dere, selv om man heier på Rosenborg, Kristiansund, Vålinga, Bodeglimt, Sandefjord for den saks skyld, til og med noen som heier på Fredrikstad, eller Grorud, så kan vi samles om vin i Piemonte fra 20. til 24. mai. Vi skal på Michelin-restaurant. Jeg har ordnet veldig mye kule produsenter. Veldig hyggelig om folk blir det. Med det, takker jeg for oppmerksomheten. Ønsker dere en riktig fin vinterferie. Det dere som bor andre steder i Norge har faktisk vinterferie i neste uke. Vi snart over. Vi hadde planlagt at den skulle være uten barn, for de skulle på Gjerlo, men her har vi fått koronahus, så takk for det. Men husk jo den vinterferien også. Så takk til folk som sier god bedring, det var Beate, og takk til alle de andre. Jeg heter Kjell Gammel Henriks, og ønsker en riktig, riktig glad, vinfull dag og helg og fremtid. Så håper jeg at jeg kan inspirere og spre glede og vin fremover også. Takk for i dag, og god helg til deg også, Sven. Ha det bra.